Ja, Sanne Victoria, da skal vi leke litt her I stua. Kan du sjekke kniven? Den solid? Ja. Ja, den kjempesolid kniv. Den heter armkutteren, skjønner du, jenta mi? Den ikke noe farlig. Jo, nei, ikke noe farlig. Jeg skal trylle deg magisk. Hokus pokus, vi er jokus. Legg vi bare den der. Og så har vi med en ting her. Da vil jeg at du skal ta hånda di. Inn der, ja. Helt riktig. Hånd helt I ro. Gjerne hold de her til. Nei, da, den så ikke skvetter unna. Hold godt tak her. Så må du stå litt sånn nære. Så må du smile og se fornøyd ut. For nå, kjære publikum. Pappa, kan jeg se? Ja, du kan godt se. Se her nå. Du klar? En, to og... Og så